Yes, velkommen til en ny Adrenaline Session her nå i Drammen i dag. Alle er stoket, og nå står vi her og melder oss på, og vi skal ha som vanlig en park jam. Så skal vi videre til en street challenge, og ja, folk er giret, og det er god stemning. Yeah, hold it for box to box. Front and flippy banken. Be below the rail. Yeah, front and left shoulder rail. Ball slide. Backside flip. Første forsøk, ingen problem, switching. Kick flip. Front side lip. Som siste. Ja! Backside lip. Oi, oi, oi. Yes, få request da, en av pakken. Rett i backside. No spin. Han er i gang. Oi, startet heavy med en tosittning. Yes, en av da. Smooth switch på seg 360. Ten side. Oi, backside no spin. Switch over the legend. Solid. Oh. Yes, kick. Yes, kick first. Yeah! Tredje Thomas Andersen, andre Alex Mortensen og førsteplass Jan Henrik Kongstein. Da er det warm-up på railen foran Adrenaline O-bilen. Yeah, fronts are blunt to fake it. Yes. Yes, kick fronts are bubble rail. Yeah, switch crooks. Damn. Backside to the left side. Da er vi halvveis i konkurransen. På tredjeplass, fjerdeplass er Jan Henrik. Tredjeplass Thomas Andersen. Andreplass Tom Stende, og førsteplass Alex Mortensen. Da går vi over til pyramiden. Yes, safe. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Å, fy sånn. Tom, du ligger altså nå på førsteplass. Yes, back så litt flat. Alex, du leder med Tom i hendene. Thomas Andersen på tredje, Jan Henrik på andre, og Alex på førsteplass. Nå får alle fem forsøk, og det er to forsøk som blir tellende. Oi! Yes, Capros are both. Oi, oi, oi! Hun ser to sitter litt. Fronts and flippen! Alle har igjen to forsøk. Alex, du må sette begge dine. Ja da! Fronts and nose blunt! Oh! Oi, oi, oi! Alex, nå ligger du på andre plasset. Alex, han må lande et triks. Og så vinner han konkurransen, folkens, hvis han får mer enn 1,1. Oh! Grattis til Alex Mortensen, vinner av Adrenaline Sessions i Drammen! Oh! 5000 kroner fra Adrenaline by Mountain Dew. På andre plass, Jan Henrik Kongstein. Da er vi på vei til vanngapet fra Base Trick der.
Hei! Det kommer mye rart her! Get up here. Applause.